Hei sann! Jeg er så heldig å få teste denne kaffemaskinen fra Siemens. Det er en modell EQ900 med innebygd kaffekvern. Den lager alt fra kaffe latte til vanlig svart kaffe. Vil med denne videoen vise litt hvordan oppstarten gikk, og hvordan man setter opp maskinen. Begynner med å ta ut vannbeholderen på siden av maskinen. Så tar jeg ut et deksel her. Og inni her så er det teipet fast to plastdeler. Disse skal da festes inn i maskinen igjen. Setter på plass sidedekselet igjen. Så skal jeg sette i et vannfilter i vannbeholderen. Det følger en teststrips for pH med maskinen, så du tester pH-en i vannet fra krana di, for så å justere inn filteret. Klemmer ut lufta fra filteret, så det fyller seg med vann, før jeg monterer filteret i vannbeholderen. Bruker det verktøyet her til å montere filteret i beholderen. Det oser kvalitet av plast og deler. Filteret er bare å klemme ned i sporet sitt, så kan man fjerne verktøyet. Fyller beholderen med vann før jeg setter den på plass igjen i maskinen. Så skal jeg fylle maskinen med kaffebønner. Så fjerner jeg beholderen for mjølk. Alle delene på maskinen skal rengjøres i vann. Etter å ha rengjort delene i vann, så er det bare å sette de sammen igjen.
Den hvite plastdelen festes med en magnet. Veldig enkelt. Så gjør jeg rein beholderen for mjølk. Denne beholderen er veldig kjekk, for den kan du bare koble fra maskina og sette i kjøleskapet med mjølk i. Så du slipper å tømme og fylle den for hver dag. Igangkjøringa tar noen minutter. Veldig enkel og grei meny å gå gjennom. Godt forklart. Velger da norsk på listen over språk. Du kan koble maskina til Home Connect app på telefonen. Det vil jeg sikkert komme tilbake med i en annen video. Her velger du hvilken hardhet du har på vannet fra krana di. De stegene her har vi allerede gjort. Så må jeg tømme oppsamlingsbeholderen etter en rengjøringssekvens, tror jeg. Den beholderen her tar opp vann etter rens av maskina, og kaffegruden blir liggende i en egen del i beholderen. Eller eget kammer, heter det. Vi har allerede fylt på bønner. Så da er det en bli kjent kapittel i oppstarten. Du kan pause videoen hvis du ønsker å lese hele teksten. Veldig innholdsrik oppstart. Det er ikke mye du trenger å sitte og lese i bruksmanualen.
Da er maskinen i gang, og som du ser så har du ganske mange valg, pluss at du har en barista-meny, der du kan justere hver minste lille detalje på kaffen din. Maskinen bråker ikke så høyt som det høres ut som her. Det er nok mikrofonen min som har litt vel god forsterkning i seg. Synes maskinen egentlig er ganske stillegående. I forhold til mange andre kaffemaskiner jeg har prøvd. Den første kaffekoppen må jeg dessverre helle ut. Det er etter hva bruksanvisningen sier. Lager meg nå en kaffe grande. Fint lag med skum på toppen. Det smaker utrolig godt. Veldig fornøyd. Så må vi prøve en kaffe latte. Dette er jo en kaffemaskin i middels prisklasse. Jeg er veldig fornøyd med kvaliteten så langt. Håper den opp, da. Ikke kaffe... Ja, ikke helt tom.
Håper du likte videoen og introduksjonen av Siemens EQ 900-maskinen. Snakkes! Snart full. Hvite kaffe er ferdig. Er det kakaopanna? Ja. Da kan du velge mellom kakao og kaffe. Nei, dette er kaffe latte. Ja, skjønner.